Å vokse opp i et hjem hvor foreldrene har alkohol eller andre rusproblemer kan påføre barn og unge tunge belastninger. 150 000 barn og unge i Norge lever med bekymringer og utrygghet i hverdagen. Rusproblemer skambelagt, noe som gjør at pårørende kan føle seg alene. Men det finnes noen å snakke med, og et av disse tilbudene gis av Blå Kors-kompasset. Målgruppa vår unge i alderen 13 til 35 år, som vokst opp i hjem hvor det alkohol og andre rusproblemer. I mars 2020 så stengte samfunnet ned i forbindelse med pandemien. Vi snudde virksomheten vår over natten til å gi terapitilbud på nett til alle våre brukere. Som videobasert samtaletilbud til akkurat denne målgruppa det forsket lite på før. Så derfor så tok Kompasset kontakt med oss på Nasjonalt senter for helseforskning for et samarbeid om forskning på erfaringer med dette videotilbudet. Forskningsprosjektet ble delt opp i 3 delstudier. Dette for å se på ulike sider ved denne type behandling, og for å få innsikt i erfaringen både fra brukerne og fra terapeutene. Når det gjelder brukerne, så var de godt representert i prosjektet og hadde mange viktige roller. Det var bra for kvaliteten i prosjektet. En av brukerrepresentantene, hun hadde erfaring fra samtaletilbudet både fysisk og på video. Jeg var midt i et behandlingsforløp når pandemien startet, og da fikk jeg tilbud om digital terapi som var avgjørende for meg, sånn at jeg kunne fortsette i den prosessen jeg var i. Som ung pårørende så man vant til å sette sine egne behov til siden, og en hindring som pandemi, da det fort gjort at man stopper prosessen. Første delstudie var fokusgruppe og intervjuer med terapeuter. Det var viktig for terapeutene å kunne videreføre et samtaletilbud til brukergruppa i en sånn unntakstilstand som vi hadde, som var uforutsigbar og krevende. Og de opplevde at videotilbudet det var et godt sikkerhetsnett i denne tida. Selv om det var jo en helt ny og annerledes og mer utfordrende måte å jobbe på, så opplevde de at man fikk til en god, nær, åpen relasjon og dialog med brukerne via skjermen. Det ble også en litt mer avslappet stemning, man kom tettere på ansiktsuttrykket, mimikken, og også så hjemmesituasjonen til brukerne, fordi alle var hjemme. For noen brukere så var det vanskeligere å kunne gi god nok hjelp på avstand. Særlig hvis de hadde det veldig tøft psykisk, eller levde i en familiesituasjon som var krevende på grunn av mye alkohol eller andre rusproblematikk hjemme. Andre delstudie var basert på en spørreundersøkelse blant brukerne av videotilbudet. Av de positive funnene så handler mye om det praktiske og det mellommenneskelige. I hovedsak så var videobasert terapi til hjelp, det føltes trygt og det var praktiske hverdager. De fleste opplevde en god relasjon til terapeuten via video, de følte støtte og at de ble respektert. Videotilbudet sparte tid og var fleksibelt i forhold til jobb og skole. Og så kunne man ha terapi helt uavhengig av hvor man bodde. Det viser også noen utfordringer. For de yngste brukerne de opplevde dette tilbudet som mindre trygt og mer ukomfortabelt. Og de opplevde også utfordringer med å ha en uforstyrret samtale hjemmefra. 2 av brukerne deltok også som medforskere i prosjektet. Dette bidro til å styrke studiens kvalitet og relevans. Med min erfaring å vokse opp med en alkoholisert forelder, så var det viktig for meg å stille relevante spørsmål i forbindelse med undersøkelsen de skal gjøre, og i forhold til diskusjon og funnet av forskningen da. I tredje delstudie har forskerne intervjuet både terapeuter og brukerne om erfaringen deres med tilbudet. Oppsummert over de 3 delstudiene har forskerne flere interessante funn. Forskningsprosjektet viser at brukernes erfaringer i all hovedsak gode. Samtidig så det verdt å merke seg at brukernes behov og ønsker vil variere og være ulike, naturlig nok. Og det vil også kunne variere for den enkelte i løpet av sin egen terapiprosess. Det derfor viktig å ha et bredt og fleksibelt samtaletilbud for å kunne møte brukernes ønsker og behov best mulig, og ikke minst for å kunne gi alle unge som har en forelder med alkohol eller andre rusproblemer et tilbud, uavhengig av hvor de bor i landet. Vi i Blå Kors Kompasset jo veldig fornøyd med dette forskningsprosjektet. Videobaserte tilbud og digitale terapitilbud, det definitivt kommet for å bli.